I denne videoen skal vi se litt på tilbehørssettet som vi skal bruke i programmeringskurset. Settet inneholder mange deler, her har vi et lite oversikt over delene. Jeg skal gå gjennom noen av de. Først alt så er det koblingsbrettet, eller breadboard på engelsk. Vi kommer til å bruke mye, og derfor har jeg laget en egen video om det. Så har vi det som heter motstander. Motstander bruker vi for å redusere spenninger. Sånn at vi ikke får for mye spenning på enkelte deler. Og her så har vi da altså et eksempel på en motstand. Og den motstanden har forskjellige farger som er fargekoder som man bruker for å lese av hvilken styrke den motstanden her har. I det settet dere har fått så er det med 10K motstand, 1K og 220. R står det her da, for ohm. Så det er så 10, 1 og 220. Og 220 ohm er altså mindre enn 1K, for 1K står det altså for 1000. Det er viktig at dere bruker riktig motstand på de forskjellige prosjektene. I tillegg til det som følger med i settet av ordinære motstander, så har vi nå sett LDR. Og dette her er da en LDR, og det er da en motstand som vi bruker for, eller en som øker og reduserer motstand basert på lys den blir utsatt for. Så vi kan bruke det som en lyssensor. Så har vi lysdioder, de kommer vi til å bruke mye. Og de finnes i forskjellige farger. Vi har rød, gul, grønn og blå, som følger med i det settet her. Det som er felles for alle lysdioder, det er at de har et kort og et langt bein. Nå er det sånn at den grønne lysdioden her er et eksempel på en lysdiode. Men så har vi en annen type lysdiode som er her borte. Dette er en litt spesiell, den er bare en A i settet. Det er en rød-grønn-blå lysdiode, så den kan altså vise flere farger. Også her borte. Så er dette faktisk en flammesensor. Den ser ut som en lysdiode. Men det er altså en flammesensor. Det som er viktig med det lange og det korte beinet er at det korte beinet alltid skal til minus, og det lange alltid til plusspolen. Så når vi kommer til, så må vi passe på at vi gjør det riktig. Hvis vi ser her, så ser vi noen illustrasjoner av en lysdiode. Der vi har et kort og et langt bein med pluss og minus. Og det kalles anode og katode. En annen måte å se forskjell på pluss og minus, det er det at den sirkelen som går rundt her nede, på minussiden så er den skjært litt av, sånn at man kjenner det. Så hvis beina er for eksempel klippet av til like lengde, så kan man likevel finne ut hva som er pluss og minus. Så følger med et sett med trykknapper, de skal vi også bruke. Man kan sette på de gule hettene på toppen av hver knapp, som man har litt lettere å trykke på. I tillegg så følger det med aktiv og passiv lydsignal, eller en buzzer. Alle disse buzzerne her har et pluss og symbol, som indikerer hva som skal til plusspolen. Så er det noen deler i det settet her som vi, for de settene vi låner ut, så har vi tatt det ut av settet fordi vi ikke har tenkt å bruke det. Og det er for eksempel at vi har tatt ut det displayet, vi har tatt ut den pinlisten og skruer, litt sånne ting. Men det som er det da, at vi har da i stedet erstattet det med en avstandssensor, som er den på toppen her, den skal vi bruke ganske tidlig i prosjektet, og en lysmatrise. Det som skiller denne matrisen fra den som følger setter er at den har en enkel tilkobling som gjør at det er lett å koble til og styre. Mens den andre lysmatrisen så må du bruke veldig mange porter på Arduino, så her kan du bruke bare én port. Eller unnskyld, bare noen få porter for å styre hele lysmatrisen. Settet har veldig mange andre deler, eller mange andre deler, men dette er altså de hoveddelene som vi kommer til å bruke. Det har også helix-sensor og temperatursensor og en servo og sånt. Men
Det som jeg gikk gjennom er det vi kommer til å bruke i første omgang.